Heia. Og alle sammen, det er Mange Game 97 her. Med Car Gaming. ja. Og så skal vi ha en ny Beanbostel Challenge. Siden det forrige var en prøve, så skal vi lage en bedre og eklere. Ja, det er det om å få 5 gode, ja, cirka 5 gode, og ja, 5 gode den har vunnet challenge. Ja. Så det er ganske enkle regler. Ja. Og så skal vi forklare litt hva vi skal. Så for nå, når vi finner disse reglene, så skal den ene, i hvert fall som for eksempel meg, spinne, og gjøre sånn, så skal han plukke smaken som den treffer på. Og så gjør vi det motsatt. Ja, så det er sånne regler vi har. Ja. Jeg begynner å spinne nå. Ja. Jeg håper den støvner. Jeg håper det blir tannkrem. Nei, det der var veldig. Og mett på, folkens. Nei, kom nå igjen da. Og den er inne på... Han er inne på fint, så denne må vi bare... Det var popcorn. Og der tror jeg vi har den. Ok, prøver. Nå er det her enten kokosnøtt eller... Det blir bare. Eller salsa. Ja. Så har vi det også beste tilfelle. Ja, over den her karen. Jeg har en plass med en pose som er her borte. Da skal jeg glassvann i meg. Kokosnøtt. Det er kokosnøtt, folkens. Er det kokosnøtt? Og så har vi også en tilleggstøy. Vi må, i tilfelle vi er usikre, så må vi lukte på ja, lukte hva smaken. Lukte på ånden til hverandre. Kokosnøtt, den er så god. Ja. Bing. Da skal du spinne og holde dem av. Det skal bli stygt, folkens. Det skal bli blåbær i tannkrem, folkens. Jeg klarer gass og lime. Nei. Nei. Faen. Det ble blåbær eller tannkrem. Åh. Her blir jeg like uansett. Jeg er sikker på at jeg liker det. Men hvis det blir tannkrem, så telles det som null. Hvis det blir blåbær, så telles det som en. Tannkrem. Da blir det ingen poeng. Ja. Og så er det hans tur. Den var der, jeg så det. Råtne egg eller popcorn. Er det det? Ja, ser du ikke det? Vent litt. Å, faen. Den var her, cirka. Smørpopcorn eller råtne egg. Jeg er nødt til å ha bøtta klar. Ok. Å, faen, det lukter stygt som faen av søppelbøtta. Etter forrige challenge. Hva det var? Råtne egg. Æsj, fy faen. Jeg er nødt til å gå på doen og følge tjenesten. Å, herregud. Går det bra? Yes, folkens. Vi må lage et plass, sånn her også, hvis jeg må stenge på plass. Jeg kjenner det.
trygg. Da er det... Jeg synes det. Hva sitter du da? Det var min tur. Din tur å spinne, ja. Jeg får. Skal vi se. Håper det blir... Da bare tenker dem igjen, eller gress, eller egg, så det gresset godt. Nei. Det var ordentlig som spinn. Ja. Det ble... Tutti frutti eller stinkesokka. Det er en spy i hvert fall. Vi ser... Den er litt fargerik. Der, ja. Fann den. Er ikke den? Der er Ja, den. den er. Ja, det tror Jo, jeg. det er den her. Ja. Skal vi se hva det blir til. Så må man nesten. Det kan stinke oppi her. Ok. Ja. Er du klar? Jeg glemte noe. Yes. Ja, jeg er snart tom her, så jeg må rente på badet og skjønne kjeft. Ok, nå. Ja. Tutti frutti. 1-1. 1-1. Endelig. Da var det min tur til å smake. Da skal han spinne. Det var ikke lenge siden på tutti frutti. Ok. Skal han spinne. Ja, han er inne på smørpopcorn og råtten egg. Ah, you must kidding. Dette er andre gangen jeg får den. Du kan få smørpopcorn og fortjene han. Det var... Nei. Kom igjen. Nei. Jeg er nødt til å dobbeltsjekke. Det er råtten egg. Råtten egg, folkens. Fy faen. Det er enda større enn den forrige. Da er det din tur å spinne. Fortsett med gode for meg. Hva var stillingen? 1-1. Den ble dessverre mest på. Ja, en gang til. Nei. Jeg er litt usikker. Han er inne på... Oransje. Nei, på... Det er faktisk grønn. Juicy pear eller burger. Den har vi ikke hatt ennå. Ja, får vi se. Burger er ikke det. Den er stygg ennå, men den er ikke så... Burger er ikke sånn særlig stygg, men han er faen meg stygg som faen. Den er ikke så stygg som råtten egg. Oi. Ok. Det her er juicy burger. Nei, juicy burger. Ja, juicy burger. Jeg mente juicy pear, så er det 2-1. Ikke så er det 1-1 ennå. Nå. Ja, det vet. Burger. Ja. Jeg tipper nok den der var ille. Ille. Ja, den var ille den også. Jeg håper denne gangen det blir tannkrem. For jeg orker ikke mer råtne. En råtten egg til. Eller vi, kanskje. Jeg husker faktisk ikke å spy hva. Mest på, der var du heldig. Den er inne på å spy. Å faen. Hvis du ser her igjen. Nei. Bare spis. Det er sist. Jeg skal lese opp folkens til å først være sånn på begge smaker. Dere hørte at denne smaken er spy. Hovedsmaken er peach, så det betyr fersken. Jeg vet ikke om det står å lukte der. Nei, jeg kan lukte senere. Jeg tror vi bare dropper den her.
Fersken eller spy. Det må være fersken, for spy kjenner du skikkelig opp. Det er en dobbeltsjekk. Er det spy? Nei, det er faktisk pæra. Ok. Vi tar sjekk for sikkerhets skyld, for det står det stemmer. Det ble pæra. Ja, det må være pæra da. 2-1. 2-1. Nei, kanskje ikke du det? Vi Det er ser. ikke du som skal begynne jeg skal smake. Ja, Ja, det er det. det stemmer. Du må bare følge med. Det skal bli en stygg, folkens. Det skal bli blå. Nei. Helvete. Blå kanal heter jo. Råtne egg eller popcorn. Smørpopcorn. Har vi flere igjen, eller? Ja, de er litt gulflekker. En hvit. Skal vi se. De er så like at det er ikke bare å finne det. Der har vi. Håper. Nå er det, hvor mange har du etter så råtne egg? 2. 2. Det betyr kanskje at det kan være smørpopcorn som begynner å nærme oss. Ja. Skal vi se. Kan bruke denne skvetten på tur til badet. Ja, du stiller klart. Hvis du må spy. Klar, vis. Smørpopcorn. Ja, 2-2. smørpopcorn. 2-2. Jeg får ikke det stemme, for her smakte jeg opp meg. Nei, smørpopcorn. Yes. Da var det 2-2. Det er enda en annen at det er hundematsmaken. Klit til at det blir tannpasta. Det blir råtne egg eller Nei! Det går ikke an. smørpopcorn. Jeg synes vi burde ha vært sånn at vi er små. At det, hvis det ble 2 på rad, så skulle vi droppe. Så må vi ta på nytt. Vi kan begynne snart etterpå. Hvis det blir samme etter forrige runde. Ja, da gjør vi det sånn. Det blir råtne egg. Ja, hun var den. Ok. Hva er stillingen? 2-2. 2-2. Du må være på farta. Hvem sin tur? Vi ser, det var min tur. Det var din tur, ja. Ok. Nei. Jeg ser det blir. Bu! Jeg er sikker man ikke med på. Nei. Nei, vent litt. Det var der. Nei. Jeg tar en gang til. Jeg vet ikke hvor han var. Jeg klarte ikke å se. Så. Jeg tar en gang til for å være sikker. Jeg så ikke hvor han var på, men visste du? Nei. Nei. Hva er den jeg på? Kokosnøtt eller Ja, baby white. Det er ikke den verste, så. Det er kokosnøtt, eller... Ja. Det er vel ikke gulflekk. Jeg ser ingenting gulflekk. Nei. Da får vi se hva det blir til. Så er det den verste, da. Men ikke god å ete, da. Ok. Kokosnøtt, folkens, kom an. Alle rett, kokosnøtt. 3-2. 3-2. Det er ikke det. Ja, kokosnøtt. Det er en. Ja. Godkjent som kokosnøtt. For å håpe det blir en god en, for jeg vil ikke ha noe dritsmak. Med på. Ja, vet på.
5 gram. Var du ikke? Stingesakskelig til slutt. Der også. Så der har vi det. Ja, det er en sånn rosaktig. En rosaktig liten jævel. Som smaker djævel. Ok, folkens. Eller forstått 3-2. Det må være 70-70. Ja, det smaker 70-70. Ja. 3-3. 3-3. Da er det min... Ja. Ja, det er det. Nei. Nei, det er din tur, faktisk. Jeg tror vi må avslutte. Nå har vi kort med tid. Så da stiller den 3. Det ble 3-3. 3-3. Uavgjort, så vi... Så det ble uavgjort på ja, den her videoen. Så vi snakkes. Snakkes i... Ja, så vi snakkes i neste video.